Sure. Og dette var jo flott når det var i Farge, vet du. Ser han her, Theodor som ute og sykler. Dette var en staselig fyr som du kjenner sikkert. Og han hadde en kamerat, skjønner du, som het onkel Lauritz, som han var sammen med. Det gikk jo bra, jo. Så rart. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock. Du, Theodor, kan vi ikke nå heller høre på denne platen, Theodor? Er det mye hyggeligere å høre på denne platen sammen, Theodor?